Det står også det at jeg tenker også på det at det er også å følge Jesus. For Jesus sa, det er viktig, det er en ting å ta imot han. Men han sier det, omvend dere, ikke sant? Og tro på evangeliet. Det er ikke nok å bare tro på Gud, men det må en omvendelse til. Og vet du hva, dette her fikk jeg inn med til Elskjei. Og det var det som hjalp meg. Og hva skulle jeg omvende meg fra da? Fra det livet jeg levde. For det var bare råttent, det var søppel, det bare var destruktivt, det ødela alle mennesker rundt meg. Og jeg burde ikke, ingen som behøvde fortelle meg dette. Jeg kjente jo det at jeg ville omvende meg. Jeg kjente det at jeg ville følge Jesus. Ikke sant? Jeg kjente det at han er veien, han er sannheten, han er livet. Han er veien. Og da må jeg følge han som er veien da. Jeg må gå på veien, for han er veien. Og så sier han, følg meg, sa han, vet du. Ja, da får jeg bare gjøre det da. Og det har jeg valgt å gjøre. Og det har jeg ikke angret på. Jeg satt og tenkte på det her i dag. Jeg var 21 år gammel i går. 23. februar i 91 tok jeg imot Jesus. Amen. Halleluja. Så er jeg myndig etter gammel norsk lov. Amen. Skjønner du? Hei. Så jeg kjenner det godt å tilhøre Jesus. Og det han gjør, det holder. Det vedvarer. Og vet du hva? Jeg angrer ikke en dag på at jeg tok imot Jesus. Og at jeg omvendte meg fra det livet jeg levde. Ikke sant? Jeg gikk på den brede vei. Smal er den vei som fører til livet. Står der, bred er den vei som fører til fortapelsen. Så det er en vei som fører til fortapelsen. Og det var den veien jeg gikk på. Og den veien omtaler Bibelen om at jeg levde ut tankenes vilje og lyster. Jeg levde akkurat som jeg hadde lyst til. Hadde jeg lyst til å stjele noe, så stjal jeg noe. Hadde jeg lyst til å gjøre noe, så gjorde jeg noe. Så levde jeg i hor, og så levde jeg i urenhet, og så levde jeg bare i synd og elendighet og i trelldom. Men så fikk jeg lov til å omvende meg til Jesus. For det gikk jo bare nedover med det livet der. Og så fikk jeg ta imot han som min frelser og min herre. Amen. Og djevelen han er bare ond, vet du, men Gud er bare god. Det hørte vi i sted. Han er bare god. Det sa du, Bjørn Tore. Men det sier Bibelen også. Amen. Det er bare en så god, og det er Gud, og han er bare god. Og så bare tok jeg omvendte meg, så jeg gikk på den brede veien, og så omvendet jeg meg. Ser du det? Det er veldig lett. Så snudde jeg ryggen til det gamle livet, og så går jeg i motsatt retning. Skjønner du? Og så når du møter på gamle kamerater, har du sett lyset, Svein? Ja, sa jeg har møtt Jesus. Så var det han som ble lang i neppen. Det var ikke meg. Han ble lang i ansiktet, han. I det jeg bekjente Jesus. Amen. For der ligger løsningen for oss som er frelst. Vi må ikke skamme oss over evangeliet. For det er en Guds kraft til frelse for hver den som tror. Amen. Og det var den kraften der som løste meg ut fra narkotikeren. Det var den kraften der som satte meg fri. Det er evangeliets kraft. Ord om korset. Det er en idioti for verden. Men det er en Guds kraft til frelse for hver den som forstår. Hver den som tror. Amen. Så det er så enkelt at du slipper å forstå det. Var ikke den genial? Det er så enkelt at du slipper å forstå det. Ja, men jeg skjønner ikke dette. Nei, det tror jeg ingen av oss gjør. Det går ikke an å forstå. Men du kan velge å tro på det. Jeg valgte å tro på det sammen med mine brødre og søstre her. Og vi fikk et forvandlet liv. Jesus kom inn, jeg omvendte meg, og så begynte jeg å følge han. Amen. Omvend dere og tro på evangeliet. Du får evangeliet forkynt, og så får du høre det at det er en ny vei, det er en bedre vei å vandre på. Og da snur du ryggen. Du fatter et annet sinn. For du skjønner, her, det er faktisk en bedre vei for meg. Ja, det er en bedre vei. Jeg skal si den dagen jeg tok imot Jesus, så har det gått oppover. Det har gått hjemover. Amen. Fra dag 1. Selv om det ikke alltid har virket sånn. Selv om det vil ikke si at når du blir frelst, så liksom står du der uten problemer, og du møter ikke vanskeligheter på din vei. Jo, det kan hende du møter mer vanskeligheter. Men det gjør ingenting, for du er en å gå til. Amen. Og han er med deg igjennom alle vanskelighetene. Så før så drakk jeg meg igjennom det. Jeg drakk meg ikke igjennom de heller. Jeg drakk meg over de eller rundt de. Og så stod problemet igjen der. Men i dag går jeg tvers igjennom alle problemene med Jesus i hånd. Jeg bare holder fast i han, og så drar han meg igjennom all galskapen. Er du med? Så går jeg gjennom tunnel til tunnel, og så blir det herlighet til herlighet. Og det er så herlig å vandre med Jesus. Jeg pleier å si det når jeg er i fengsler, så sier jeg det, om jeg hadde fått 10 milliarder kroner, så hadde jeg bare vippet ut igjen. Jeg ville ikke hatt det. Jeg kommer aldri til å bytte vekk den freden jeg har fått inni her, mot noen penger. Amen. Du kan sitte der hjemme i stuen din, og du kan sitte her på møte, du kan kjøpe deg en god seng, men du kan aldri kjøpe deg en god natts søvn. Du kan kjøpe deg god mat, men du kan ikke kjøpe deg god appetitt. Men Gud, han gir appetitt, og han gir søvn.
Din sønn skal være søt, sier han. Amen. Og du kan ikke kjøpe fred for pengene. Jo, du kan få en falsk fred ved å gå på apoteket til legen, og så får du noe Vival eller Valium eller Stensolid. Vi har prøvd hele gjengen. Vi kan felleskatalogen på rams. Men vet du hva? Det er bare bivirkninger og masse vas ut av det. Det er mye bedre med Jesus. Amen. Det er ikke noe bivirkning. Det kan jeg bare si. Eneste bivirkningen der, det er glede. Fred. Halleluja. Det er gode bivirkninger, vet du. Du er glad. Yes. Så det er godt å tilhøre Jesus. Og han har en mektig plan for oss, hvis vi bare er villige til å legge ned livet vårt. Det står i 1. Johannes 5 at den som har sønnen, han har livet. Amen. Ja, jeg har livet. Jeg har livet. Jeg har sønnen, jeg. Og han er livet. For Jesus er veien, sannheten og livet. Amen. Har du ikke Guds sønn, så har du ikke livet. Si hva du vil. Men jeg har fått livet på innsiden. For jeg tok han imot han. Amen. Han har gitt meg rett til å ta imot han. Så jeg tok han imot. Hvordan tok jeg han imot? Jeg bare Jesus kom inn i hjertet mitt. Og når jeg sa det, ok Jesus, jeg velger å tro, så sov jeg som en stein den natten. Jeg har vel ikke sovet sånn på 10-15 år, tror jeg. Og når jeg våknet dagen etter, på langt ut på ettermiddagen, så merket jeg det at jeg skjønte ikke hva som var skjedd. For hvor jeg bannet ikke mer. Jeg var verre enn en bryggesjøer, vet du. Jeg bannet jo for hver tredje ordet, så. Det var bare tatt vekk. Jeg tenkte, hva er det som skjer egentlig? Hva er det som har skjedd? Bannskapen er vekk. Går det an, tenkte jeg. Da skjønte jeg at det var skjedd noe, vet du. Ikke sant? Og jeg gikk og begravla den gamle narkomanen, vet du. Jeg kjente det. Jeg fikk jo mareritt hver natt, vet du. Skjønte ikke hva de marerittene var, og gikk til bestyreren min og fikk bedt for meg, og så jeg var jo helt grønn, og jeg visste jo ikke noe hva som stod inn i Bibelen. Jeg var helt ny på veien, og så tenkte jeg, hva er det for noe? Hvorfor har jeg mareritt hver natt, Jesus? Nå må du gi meg et ord. Og jeg hadde lært denne fingermetoden nedover, vet du, og andre på senteret der, så jeg bare slo på, og så bare satte jeg fingeren ned. Den funket, den av og til, og den funket veldig greit også. Da stod det, hva er til hinder for at du blir døpt, stod det. Oi, tenkte jeg. For de hadde vært på meg, du må døpe deg. Nei, jeg skal ikke døpe meg. Men da fikk jo ordet rett i fleipen, så jeg kjente det var Gud som talte. Nå må du døpe deg, Svein. Og vet du hva jeg lot meg døpe? Jeg inngikk en god samvittighetspakt med Gud. Jeg begravla den gamle narkomanen, jeg også. Og så ble jeg oppreist med Kristus for å vandre et nytt liv. Amen. Og jeg bare kjente det at når jeg gikk i dåpens grav der, så forsvant alle marerittene. Amen. Halleluja. Så han gamle narkomanen, han er vel begravd og død og parkert der. Jeg vet ikke hvor han er henne. Og godt er det. Men her står en helt ny skapning. Amen. Helt ny skapning. Alt er blitt nytt. Gud gjør ikke bare noe nytt. Han gjør alt nytt. Det er herlig, vet du. Det er Guds ord som sier. Så jeg må si det at Gud han har gitt oss en oppskrift til å få et godt liv. Og det er også å komme til Jesus og bekjenne sin synd. Dersom vi bekjenner våre synder, så er han trofast, han er rettferdig, han tilgir og forlater og renser oss fra all urettferdighet. Ikke sant? Og vi kan bekjenne syndene våre for Kristus. Tenk på det. Og det går an å få tilgivelse. Det går an å få et helt nytt liv ved å bekjenne det for Jesus. Og det var det jeg gjorde. Jeg måtte bare se det at det var ikke noe problem for meg å bekjenne med alt det gale jeg hadde gjort. Og jeg, som den fortapte sønnen som jeg var inne på i sted, så jeg kom hjem der, så var jeg så glad for at jeg møtte ikke en pappa som stod i døren der, og der kommer han, nå skal han få. Men det stod en og speidet etter meg. Jeg hadde aldri sett han før. Jeg visste ikke at jeg hadde en himmelsk far en gang. Og han stod der og speidet etter meg. Tenkte jeg bare noen som var glad i meg. Og det var det som drev meg til omvendelse. Det var ikke den. Men det var den kjærligheten jeg møtte på senteret. Og det var det at de var glad i meg. De elsket meg. Og vet du hva? Det var så ufortjent. Og jeg tenkte, de kan ikke elske meg, for jeg har ikke fortjent det. Men det er Guds kjærlighet, agape. Han elsker ikke oss på grunn av, men på tross av. Amen. Og den kjærligheten, den drev meg til omvendelse. Da kjente jeg at Gud, han er ikke en Gud som er ute for å dømme, men han er Gud ute for å redde, for å frelse, for å helbrede, for å sette fri. Det er en god Gud. Jeg har jobbet 13 år i evangeliesenter, jeg har jobbet med narkomaner, og mange har kommet inn, og de har vært tøffe gutter, mange av de. Jeg har jo hatt disse her også. Men jeg skal si en ting. Husker han ene kom inn, han har 25 år på kjøret. 15 år i fengsel. Og så sier han, nei, her hadde han ingen tro på. Så sier jeg, du må bare klappe igjen, du sier. Du har ikke gitt Jesus en sjans. Så hvordan kan du uttale deg?
Og vet du hva? Gi Jesus en sjans. Gi han en sjans. Det går an å gi Jesus en sjans. Jeg kan ikke si jeg var helt overbevist, men jeg tenkte jeg gir han en sjans. Enten er det bøff, eller så er det sannhet. Og det har jeg aldri angret på. At jeg ga Gud den sjansen. For det gjør at jeg står bevart her i dag. Og han gutten, så sier du, ok, sa han, jeg skal gi han en sjanse. Og han bøyde kne. Og vi ba sammen. Så var han der i 14 dager og sa han, du, jeg reiser, Svein. Det er ikke noe for meg dette her. Nei, men Gud velsigne deg, sier jeg. Vi skal be for deg. Dette er realt, det er fair den måten du gjør det på, seg. Når du har fått gitt han en sjans, du har prøvd seg. Men vi ber, han kommer til å etterjage deg. Du får ikke fred. Han dro ut, så ringer han meg etter en uke da. Så sier jeg, hva du har gjort med meg, Svein? Jeg har gjort med deg. Jeg har ikke gjort noen ting, jeg. Heroin virker ikke lenger, sa han. Nei, det er fordi at du er ødelagt som narkoman, for Jesus har rørt deg. Amen. Og vet du hva? Det beste vi kan gå ut i miljøet med, det er jo Jesus, for da blir de ødelagt som narkoman. For de funker ikke inn i miljøet lenger. Amen. Derfor sier jeg det til Jesus, det er han som er løsningen for Norge vår. Det er Jesus som er løsningen for nasjonen vår. Amen. Og den kjærligheten, den dreier meg til omvendelse. Jeg har ikke angret en dag på at jeg ble frelst. Og et spennende liv. Jeg skal si, jeg har prøvd mye spennende før også, i det livet jeg levde før. Og tråkket grenser og prøvde det ene og det andre. Og jeg har tjent penger også, jeg har jobbet i oljen også, jeg har tjent penger. Men det var tomhet det også. En tomhet å jage etter vind, alt det der som verden har å by på. Masse damer og sex og rus og rock'n'roll og fart og spenning og båter og biler og det ene og andre. Men vet du hva? Det ga meg ingenting. Det gjorde ikke det. Gleden lå ikke der. Og jeg skjønte det ikke. Men jeg var på leiten. Jeg søkte her og der. Jeg visste ikke hvor jeg skulle leite. Og sånn sitter du der hjemme. Sånn sitter du kanskje her. Og du er på leiten. Noen søker i materialisme. Noen søker i penger. Ny båt, ny bil, ny ditt, nytt datt. Er du med? Noen søker inn i religioner. Noen søker inn i alternativ. Vet du hva? Det burde jo være helt åpenbart da. Hør da. Alternativ. Hvorfor skal vi ha alternativ nå? Når vi har det ekte. Amen. Har du forstått det? Kom inn i det alternativet, sier de. Hvorfor skal vi ha alternativ når vi har det ekte varen her da? Skjønner du? Snakk om å bli bedratt. Her er løsningen. Amen. Det er djevelen som går der ute, vet du, og omskaper seg det lysets engel og bedrar folk med healing og det ene og det andre. Men det er Jesus som er løsningen. Amen. Det er ikke gitt noe annet navn blant mennesker som vi kan bli frelst ved enn Jesus Kristus. Det er kun i det navnet det er frelse. Det er kun i det navnet det er legedom. Amen. Og det er legedom som varer. Yes. Amen. Det er i det navnet. Det er ikke gitt noe annet navn. Det er ingen navn. Det er ingen andre navn som vi kan bli frelst ved og reddet ved enn Jesus Kristus.